Jo, takk for det. Takk for det. Dette her en veldig spennende diskusjon. Jeg fikk utfordringen å gi kort innlegg om verdier og konkurransekraft av norsk i vår database. Og som sagt, dette en god del av grunnlaget for denne type diskusjoner. Når vi ser på hvilke ressurser for eksempel kan være konkurransedyktige i ulike etterspørselsscenarier, som relevant selvfølgelig når man ser på denne debatten om hvor mye olje og gass man kan konsumere i årene fremover. Jeg kommer til å konsentrere meg mest om å prøve å gi litt konkrete tall om norsk sokkel som grunnlag for debatten videre. Så først var to temaer, kostnadskonkurransekraften til olje- og gassvolumene, og så litt om verdien. Så en måte å se på konkurransesituasjonen for olje og gass, her gjør jeg det for olje, så ser du hvordan utviklingen for tilbudet for olje har utviklet seg helt til 1970. Så det nesten 50 års ramme, hvor konvensjonell onshore olje har blitt delvis mer og mer supplert med offshore, henholdsvis fra grunt og dypt vann. Så har det kommet en sterk konkurrent inn de siste 10 årene. Så konkurransesituasjonen for olje, men dette skjer også på gass, har blitt ganske radikalt endret. Det var på en måte begrenset forståelse av dette her for 10 år siden. Og mye av dette så man jo egentlig skulle komme fra offshore. Så norsk olje og gass har, blant som alle olje- og gasskilder, møtt en mye sterkere konkurranse. Og det var en del av den nedturen vi fikk på grunn av alle de volumene som kom fra skifer. Og skifer har da tatt rundt 75% av produksjonsveksten de siste 5 årene. Så absolutt en veldig kompetitiv arena. Og spørsmålet er hvordan klarer norsk olje og gass å konkurrere på denne arenaen? Og det veldig stor forskjell mellom olje og gass. Noen olje- og gassfelt produserer. Det vil si at de har tatt investeringene, og det man ofte ser på da hvor mye koster å drifte disse. Det en indikator for konkurransekraft på produserende felt. Du kan bruke flere, men her ser vi hvordan Norge i den blå linjen ligger i forhold til på y-aksen og x-aksen her, så har du akkumulert produksjon, og så har du kostnad per fat. Så vi har veldig billig produksjon fra produserende felt i Norge. Så det en robust, du kan si, konkurransekraften til produserende felt i Norge veldig god, delvis på grunn av infrastrukturen vår, delvis på grunn av skalaen vår, og også at vi på relativt grunt vann. Det flere faktorer som gjør dette, men vi er i en ganske konkurransedyktig situasjon hvis du ser på de produserende feltene. Hvis du ser på de feltene som ikke i produksjon, de som betinget en beslutning, altså de som har investeringene foran seg, som en helt annen økonomi, så kan man snakke om break-even, altså den oljeprisen som gjør at et felt går i null. Og da kan du dele inn i prisintervaller de som trenger under 40, 40-60, 60-80 og så videre. Hvis vi ser på norske, det den norske søylen, blå, vi har noen andre offshore-provinser som vi sammenligner med, så ligger ca. 45% under 40 dollar fatet. Jeg vil si at selv i dagens oljeprisregime, så det robust, stor del av de ressursene vi har som ikke sanksjonert, ganske robuste i dagens oljeprismiljø. Så også sånn sett så kan man si at offshore-volumene våre blir presset, absolutt, i en global konkurranse, men vi ser at det sanksjoneres, og vi ser at det planer om flere sanksjoneringer våre fremover. Sånn som konkurransesituasjonen vurderes i industrien, så det absolutt konkurransedyktige ressurser på norsk sokkel enda. Og jeg skal komme tilbake litt til leting, men altså bare et bilde på industriens vurdering av konkurransekraften til norsk sokkel også for nye ressurser, så på en måte aktivitetsnivå der altså en indikator på at industrien vurderer den konkurransedyktig. Leteaktiviteten i år tilbake på den leteaktiviteten vi hadde når vi hadde 100 dollar fatet. Så dette på en måte en temperaturmåler på hvor industrien står. Og så over til verdien av disse ressursene. Og noe av disse verdiene litt lettere å sette tall på enn andre, men jeg skal prøve meg. Hvis vi ser på ressursgrunnlaget, dette her OD sitt ressursestimat fra slutten av fjoråret. De gjør dette årlig. Og du kan tenke at hvis vi ser for oss at du har Nordsjøen eller sokkel, norsk sokkel, så har du et estimat på mye ressurser som der. 50% av det produsert. 28% i funn og felt, og 25% estimert til å være ikke oppdagede ressurser i de områder som kartlagt av OD. Så det første jeg vil fokusere på å prøve å sette en verdi på, det altså dette som vi har funnet, kanskje det mest håndfaste. Brorparten av det reserver som igjen i produserende felt.
Så i vår modell så putter vi da inn fremtidige kostnadsestimater og prisantagelser. Og så kan vi leke med ulike oljeprisantagelser. 40, 60, 80 dollar fatet fremover i evigheten det vi har brukt her for å bare vise sensitiviteten på verdiene. Og så har vi splittet det på olje og gass og totalt. Så hvis du verdsetter, og det verdien her nå, det overskuddet både til selskaper og stat. Det verdidefinisjonen jeg har brukt her. Og så har jeg diskontert det med 10%, 7,5% reelt. Så det ganske høyt i forhold til hva staten ofte bruker, men typisk det industrien bruker. Da sitter du med en nåverdi på rundt 3400 milliarder norske kroner i dag. Av denne fremtidige aktiviteten, gitt en oljepris på 60 dollar. Gassprisen rundt 6 dollar per MMBtu, for de som forholder seg til det. Så det betydelige ressursverdier, og den jo, som dere ser, ganske sensitiv til hvilken prisantagelse, naturlig nok, du legger inn når du gjør en sånn verdiberegning. Og rundt 2/3 ligger i oljeressurser, men det klart, disse ikke helt lett å splitte alltid, for oljefelt inneholder også gass. Det ikke nødvendigvis så clear cut som jeg gir her, men indikativt så det mer verdi i olje enn i gass, på norsk, i det som funnet. Så sånn størrelsemessig store tal, oljefondet i dag vel rundt 8800 milliarder norske kroner, så du kan se det i forhold til det. Her det 3400 potensielt i nåverdi. Så over til neste bolken av det som gjenværende, og den mye mer krevende å sette en verdi på. Og så her skal jeg prøve meg på et lite resonemang for å gi dere en indikasjon på størrelsesorden vi kan snakke om her. For dette mye mindre håndfaste ressurser og basert på mye mindre informasjon. Men hvis vi ser på de ressursene som igjen, igjen et kart fra OD, det de som har på en måte egentlig det beste utgangspunktet for å vurdere sitt med mest informasjon i forhold til det som ligger i bakken, fordi de sitter på all seismikken og den geologiske innsikten her. Så de har et estimat på at det rundt 4 milliarder standardkubikkmeter igjen, altså 25% som vi snakket om, cirka 50-50 olje og gass, 2/3 ligger forventningsvis i Barentshavet. Det klart, Nordsjøen og Norskehavet mer modent, og mer av ressursene allerede hentet ut, og i funn og felt. Så rundt 2/3 i Barentshavet. Og spørsmålet som var konkret stilt her også, hvor mye gass i Barentshavet? Jo, det 30% av disse, de to røde seksjonene der. Og hvor mye Lofoten og Vesterålen? Jo, det rundt 200 del av Norskehavet, så cirka 5%. Så de to til sammen utgjør rundt 1/3 av dagens estimat på ikke påviste ressurser på norsk sokkel. Som igjen var 25% av totalen. Men så har vi prøvd å sette noen verdi på dette her. Dette er ressurser som ikke påvist. Så det en interessant øvelse. Jeg vil tenke, det nesten litt som å be deg sette en verdi på et hus som du ikke vet hvor ligger, eller hvor i hele tatt tilstanden på. Du får kanskje vite at det 200 kvadratmeter stort, men allikevel så verdi spranget ganske stort. Så vi har noen ressursestimater, men verdien veldig vanskelig å sette. Bare for å sette en bilde på det, igjen, dette fra faktisk en rapport OD hadde på verdien av Lofoten, Vesterålen og Senja, gjort i 2010. Og måten man leser den her på, det en sannsynlighetsfordeling. 75% sannsynlighet for at verdiene var, altså dette var også en nåverdiberegning, dog med litt andre antakelser, vi kommer tilbake til det, 50 milliarder norske kroner i nåverdi med 75% sannsynlighet. At det det eller mer. Og det 5% sannsynlighet for at det var 180 milliarder eller mer. Så når de gjorde en forventningsvurdering av det, så endte de på 100 milliarder norske kroner i nåverdi for dette området, som var 5%. Ikke sant? Det kan godt være det gode 5%, men i volymmessig så det 5%. Så bare noen observasjoner. Det tilsvarer cirka 10 dollar fatet, hvis du skulle gjort en liksom per enhetsberegning av ikke påviste ressurser. Det man må se her at dette her ligner litt på en opsjon. Altså, det veldig liten nedside til synlatende i måten det regnes på her, ikke sant? Fordi du kan gi deg på veien hvis du ikke finner noe, mens oppsiden til synlatende stor. Men usikkerheten veldig stor, særlig på grunn av geologien. Du vet ikke hvor mye som der, du vet ikke hvordan det samlet. Det store felt som effektive å drifte? Det mange små? Det olje? Det gass? Og så det også et sett med antakelser på oljeprisantakelser, valutakurs, utviklingskost, diskonteringsrater, timing for når disse feltene kommer, det et mylder. Så dette her ikke eksakt vitenskap. Men la oss på forenklighets skyld si at de kom fram til 10 dollar med rundt 100 dollar fatet. Nå vi nærmere 60.
La oss si vi antar 5 dollar fatet, når vi skal prøve å gange opp med noen volymer her, bare for å gi dere en indikasjon. Og hvis vi gjør det, og snakker om disse 25% vi hadde, og gjør om det til volymer, og ganger med 5 dollar, så vi på rundt 1200 milliarder norske kroner. Altså dette kan være helt off, som vi sier. Dette er et sannsynlighetsspenn, det kan være fra 0 til mye mer, men la oss gange med den multiplen for å sette det litt i størrelseorden. Og så husker vi at 5% av det var Lofoten-Vesterålen, og 30% var Barentshavet gass. Og dette kan godt være mer verdifulle volymer enn disse, og vice versa. Så oppsummerer vi litt da, eller jeg kan bare også si, altså bare en indikasjon på verdien her. Jeg kan sette den godt i lys av de 3400. Hvis du deler de på fat, så får du rundt 15 dollar. Og det er klart det er veldig naturlig at disse er mye mer verdt. Her er investeringene tatt, de er mye nærmere frem i tid, så det er klart disse skal være mye mer verdt per ressursenhet. Og mange vil nok si at dette her er høyt. Men samtidig er klart, det investeres vel nå rundt, er det 20 milliarder, jeg har ikke det tallet helt i hodet, men i leting i året på norsk sokkel. Altså, det bor rundt 50 brønner, kanskje 300 millioner per brønn, så får du ja, rundt 15-20 milliarder norske kroner. Og det er klart, eller det var kanskje litt mye, jeg tenkte meg om, ja, det er 15. Og det betyr jo at disse leter etter betydelige verdier. Så det er klart, det er en industri som ser potensialet når man putter så mye penger i det første kilden for å bare finne informasjon om det er noe der. Det er klart, det er betydelige potensielle verdier igjen på norsk sokkel. Og leteaktiviteten bekrefter at industrien tolker det sånn. Så er det disse verdiene som vi snakket om på funn og produksjon. Og til slutt bare en indikasjon. Mye har vi produsert. Det har tilfalt selskapen og staten gjennom historien. Per i dag så er mye av dette i oljefondet. Mye er jo også tatt ut av private selskaper. Dette gir et lite forhold om verdifordelingen, forhåpentligvis, på ressurser på norsk sokkel. Og det var egentlig det jeg hadde for i dag. Ja, gi en applaus. Tusen takk skal du ha. Dette var veldig nyttig. Jeg hadde en liten fotnote her. Altså, dette tar ikke med verdi selvfølgelig fra leverandørindustrien, som på en måte har selvfølgelig verdiskapningspotensial også. Og kanskje i større grad for leting, fordi mindre av kostnaden er tatt. Så hvis man skal regne helt liksom, samfunnsøkonomisk nytte av dette her, så kan man også ta med det. Vi hadde jo trengt en hel klimafokus bare for å diskutere de tallene dine, men det kan vi komme tilbake til. Velkommen tilbake senere. Tusen takk.